Sportssjef i Verden, Nils Olsen, hva er siste nytt med Fagermos overgang til Vålerenga? Siste nytt nå er at Odd venter på en henvendelse fra Vålerenga, det er jeg ganske sikker på. Det har de foreløpig ikke fått, eller de hadde i hvert fall ikke fått det for omtrent 3 kvarter siden. Den vil komme, det er jeg helt sikker på. Vi fikk opplysninger sent i går kveld som sa at Fagermo hadde takket ja til Vålerenga, og senere på natta meldte også VG at styret i Oslo-klubben hadde gått for Fagermo. Da er det åpenbart. Ingen i Odd avviser dette. De har bekreftet til oss tidligere i dag at Fagermo har fått lov til å prate med Vålerenga, og det er en indikasjon nok på at dette kommer til å gå mot Fagermo i Vålerenga. Det skjer nok i løpet av dagen i dag, tror jeg. Vålerenga skal til Portugal på treningsleir i dag. Odd skal til La Manga på søndagen. Det blir uten Fagermo, det er jeg ganske sikker på. Ja, for det, helt frem til i går så var jo Fagermo klar på at han ikke hadde snakket med Vålerenga, og han også skulle være med til La Manga. Det er nok ikke sant. Hva tenker du om håndteringen til Odd altså med den overgangen? Odd har gjort egentlig alt riktig. Kanskje vi som har stilt feil spørsmål. Odd har sagt hele tiden at de ikke har fått noen henvendelse fra Vålerenga, og det stemmer nok. Dag-Elle Fagermo har nok sagt ting som ikke er helt riktig, at han ikke har pratet med Vålerenga, men i en sånn prosess så er det ofte sånn der for å få mest mulig ro om det. Så kan man si om heldig det er eller ikke, det er en annen ting, men sånn er det nå. Fagermo har ganske mange år i Odd, 12 år. Hva tenker du nå når han forsvinner til Vålerenga? Alt har sin tid. Jeg personlig hadde håpet at Dag-Elle Fagermo fortsatte i Odd et par tre år til. Når han ikke gjør det, så er det ikke dermed satt at Odd kommer til å stå ribba tilbake. Det er en vanskelig og krevende jobb å finne en ny hovedtrener som er den rette personen. Dag-Elle Fagermo har bygd opp klubben fra å være en grå, kjedelig klubb på nivå 2. Til å bli en av Norges aller beste klubber de siste 7-8 sesongene, og det er en formidabel jobb. Han har vært en bauta i Odds historie og er den største trenerlegenden, det er ingen tvil om. Men alt har sin tid, og ingen er uerstattelig. Og når noen vil bort, så er det mye bedre å bli enig, få penger og gå videre. Hva tenker du om da en eventuelt ny trener i Odd? Hvem kan være en het kandidat da? Det er vanskelig å si, for her er det mange, altså man har lokale trenere som Kenneth Dokken og Arne Sandstø, slik jeg har nevnt, men Odd har, og bekreftet også, de har ingen liste på trenere, de har i hvert fall ikke jobbet med dette. De var i gang med å se om de skulle forlenge med Dag-Elle Fagermo, og det er viktig å påpeke, og Odd hadde heller ikke bestemt seg for om de ønsket å forlenge med Dag-Elle Fagermo. Så dette er en prosess Odd er midt inne i, og den må de jobbe hardt med nå, og jeg er helt sikker på at de finner en trener som skal være bra. Hva skjer videre i dag? I dag så er det bare å gå og vente på at Vålerenga og Odd blir enige, og at det innkalles til en eller annen pressekonferanse. Om det er i Skien, tviler jeg på. Det er nok i Oslo. Odd skal spille treningskamp mot Notodden kl. 3 i Bø. Der er vi selvfølgelig til stede. Det kommer til å bli en dag hvor det blir masse spekulasjoner og masse hit og dit. Jeg tipper at det ender med at Dag-Elle Fagermo reiser til Portugal i dag, eller i løpet av helgen. Og at Odd og Vålerenga er enige om en sum som står skrevet i kontrakten til Fagermo. Varden har også en sak nå med en utkjøpsklausul som ble inngått i 2018. Den løser Vålerenga garantert, og forhandlingene må godt å gå smertefritt, tror jeg. Og alt dette her, altså siste nytt, det får du selvfølgelig på Varden. Det får du alltid på Varden.